Velkommen til økonominyhetene her hos oss i Finansavisen. Det er blitt mandag 28. oktober. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Zalaris hadde all time high i tredje kvartal og siktet mot 1,5 milliarder i omsetning og en driftsmargin på 12-15% i 2026. Administrerende direktør Hans-Petter Mellerud er med oss litt senere i sendingen. Men vi begynner med det som har vært med på å prege utviklingen på Oslo Børs mandag. Det var all time high på Oslo Børs på fredag, men i dag faller hovedindeksen 1,4% til 1440. Ja, nå er han bare ned 1% til 1446. Og 14 av de 20 mest omsaksjene de faller med olje og oljerelaterte aksjer i tet. Og hva er det som skremmer investorene, Trygve? Altså, det er ingenting som er lett i analyse, men altså, her ser det som man følger et sånn veldig enkelt spor da, når det gjelder da oljeprisen og børsutviklingen. Og det er jo det at man sier at hvis Israel bomber lite i Iran og andre land, så er det bra for oljeprisen, for da vil det liksom fortsette å produsere ganske mye. Og hvis Israel hadde bombet, bombet da lite, så hadde det på en måte da gitt et helt annet resultat. For at du har liksom da, vi avgjør hvor mye Israel bomber da, eller gjengjelder av de rakettene som traff Israel fra Iran. Så det påvirker oljeprisen, og nå så man det at det ble ikke så mye som man fryktet i de bombeangrepene. Ja, altså skadene ble ikke så store som man kunne frykte. Og da regner man at det kommer ganske mye olje i markedet, og da faller prisen. Så oljeprisen har falt til $71 per fat, og det er ganske mye, det er $4 fra sist jeg så det på torsdag og fredag forrige uke. Og hvis nå da plutselig skulle skje noe i natt eller i kveld, hvor da Iran hevner seg på det Israel gjorde, og man får store angrep i løpet av natten, eller store altså da, krigføring i løpet av natten, så vil oljeprisen stige. Ja, for da tror man at neste runde, da tar man ikke bare... Da tar de oljeinstallasjoner, ja. Og da lager og den type ting, og da vil det på en måte da gjøre at man får en helt annen situasjon ved oljeprisen. Så det er ganske snort da, at en så viktig sak som angår de norske selskaper, de største norske selskapene i landet, som angår AS Norge, og som angår da liksom veldig mange da, tankskip og alt som er, alt er knyttet opp til oljeprisen, og da har man fått en kraftig fallende oljepris, basert på det at det ikke ble så ille som man kanskje kunne frykte av hva Israel skulle gjøre. Det synes jeg er en ganske interessant sak. Og så er det at de slår også da over i, og kanskje, vet jeg ikke helt, men de slår kanskje over på kronekursen og det som skjer der, og det er også ganske spennende. Det vil jeg si er at dollaren har jo da på en måte passert 11 kroner, og euroen er nesten over 12 kroner, så det er et ganske dramatisk utslag for da Norge, at vi får en svekket valuta, basert på det som foregår internasjonalt akkurat nå. Det er ikke helt bra for Norges Bank, som skal sette rentebanen fremover. Da blir det kanskje ikke rentekutt før tidligst i mars, kanskje ikke i mars engang? Nei, altså hvis så mye som kroner svekker seg nå, så vil jeg tro det at det på en måte er langt fra å gjøre noe med renten i Norges Bank, altså langt fra å sette den ned. Så alle de som har satset på at liksom da husholdningen eller andre skulle da ha gleden av rentekutt, de får ikke det. De får det kanskje i mars, det tok jeg noe på, men langt inn i neste år. Så den svekkelse vi har nå, den er ganske skummel, fordi at Norges Bank er nødt til å se på hva som er importert inflasjon, og de mener det at liksom hvis man får en så stor andel av importert inflasjon, så er det ikke bra. Og da setter de ikke ned renten, ikke sant? Men de setter den opp, for da allokerer mer internasjonal kapital til Norge. Det er vanskelig. Det er veldig vanskelig å styre liksom kronekursen på renten, men rentedifferansen er ganske viktig, men de klarer ikke å styre den styrke. Akkurat nå sitter de sikkert rundt et bord og sier at vi kutter ikke renten neste år heller, fordi at nå blir da importandelen av inflasjonen blir alt for stor. Vi hadde holdt den her på Oslo Børs på fredag, men Norwegian, der kom det en skikkelig smell. Ja, aksjen falt 12%. Ja, Norwegian falt 12%, og det synes jeg er en ganske interessant case, fordi at jeg har til og med fått kritikk av toppledelsen der. En mail jeg fikk her for noen uker siden, var at det var for negativt til flyselskapene, og det som skjedde. Og jeg mener jo det at, hva sa jeg, det er litt pinlig, men jeg har jo advart mot flyaksjer lenge her i studio. Jeg har kanskje et år eller annet i hvert fall. Og jeg advarte også mot Norwegian og sa det at liksom det er litt skummelt når kursen gikk. Den gikk etter alle de forskjellige emisjonene, så gikk kursen opp i 18 kroner. Så har den falt i under 10 kroner nå. Det er et dramatisk fall. Og så kan man si, var det ventet? Ja, det burde være ventet. Fordi at det vi så var jo det at Norwegian kom i havn med finansieringsløsningene. Men de fikk jo et kraftig lønnshopp etterpå, fordi at de ansatte skulle plutselig begynne å streike hvis de ikke fikk lønnsøkninger. Og de fikk da to års økninger på en gang. Som er ganske sånn psykologisk uheldighet i min mening, da, men det fikk de til. Og selskapet var da i ro, men det vi så var at kostnader ville jo ikke ganske kraftig. De hadde ikke kontroll med kostnadene. De har ikke kontroll med fuelen, den koster hva den koster vil i verdensmarkedet. Og Boeing har nesten gått konkurs og kan ikke levere de flyene de skal. Så de får ikke de flyene de skal egentlig leie fra Boeing eller kjøpe fra Boeing, men de må leie eller kjøpe fly fra andre som da leier ut så høy pris de kan få. Det er et internasjonalt marked for det i flybransjen.
Så du kan si at de har fått liksom valutaen litt imot seg, de har fått påvirkning imot seg, de har fått lønnskostnader imot seg, og da tenkte markedet at de fikk tallene som ikke var så gode som de kanskje burde vært, at dette går ikke så bra. Kostnadene er for store, de får ikke til. Og så kjørte de kursen ned, og det tror jeg det er noe rett i. Og så kan man si at vil det endre seg ganske raskt? Nei. Fordi at vi går inn i ganske dårlige tider. De konkurrerer med hundrevis av flyselskaper, men de betaler den samme prisen for fuelen. Nesten samme prisen for noe av crewet, men ikke hele. Og, så Norwegian har ingen fordeler. De har ingen fordeler i det norske markedet, i det internasjonale markedet, og de klarer å redde selskapet finansielt, men det er for dyrt å drive, og de tjener for lite penger, og marginene er for små. Det er min oppfatning av det, og da avfører jeg til å kjøpe aksjen, og kursen har da falt da, faktisk da, fra 18 til under, er ikke under 10 kroner nå. Jo, altså du er inne på det. Fra den 9. april og til nå så er aksjen ned 50%, så da kan man si hva man vil. Den er ned 50%. Ja, markedet reagerte ganske sunt, og ganske gode analytikere på aksjen. Og selskapet var alt for optimistisk og sa at det går så bra. De tjener penger på driften, men de tjener jo ikke penger når det kommer til stykket. Nei, 9,70 kroner var det siste jeg så på aksjen i sted. Så den er under 10 kroner. Det var en som skrev til meg, liksom, de hadde sluttet å være så negativ flyselskapene. Jeg har ikke noe forhold til flyselskapene, jeg ser på tallene. Jeg. Og det tallene så ikke godt ut, og det har ikke vært bra heller. For slutten var også SAS i sin sluttfase med refinansiering, så det ble for mye for markedet å ta. Og så er det da, som det alltid er, det er noen som er flinkere enn andre, det er noen som da var med i refinansiering, som Sundt-familien, skipset John Fredriksen, og de alle sammen tjente 1 milliard to for å være med på den operasjonen, som de vel fortjener. Tok en risk å være med, men Sundt-familien har de fått solgt og solgt og solgt i aksjer de siste månedene for å komme seg ut i tide. De kom ikke ut med alt, men de har tjent masse penger. Det var smart. Og Norwegian, alle flyselskapene er jo nå på vei inn i den litt mørke perioden. Ikke bare at vi har fått det litt mørkere rundt oss ute, men det er en tyngre periode som flyselskapene skal inn i nå. Fjerde og første kvartal neste år er liksom de verste. Ja, de skal fylle flyene, ikke sant? Liksom hvor mye klart de fyller med? Har de belegg på 80%, eller 83%, eller 92%, eller 50%? Det er det som det går om. Og alle flyselskapene har jo de samme mekanismene, altså revenue management, som vi kaller det, for å fylle flyene og gjøre det best mulig, basert på historikk og tall og så videre, og ja, algoritmer og hva det måtte være. Men det er jo, flyene skal fylles, det er en rimelig god pris, og det avgjør hele greia. Og det ser ikke så godt ut, så sier ikke at vi er evig dårlig for Norwegian, sier bare at det var lett å se at det ville komme et fall, at kostnadene er for høye, og de tjener for lite penger, og det blir vanskelig. Kan vi si litt grann om, det er presidentvalg om litt over en uke, tirsdag neste uke. Ja, da, hva har du fått med deg av skittkastningen i helga? Nei, jeg har ikke fått med meg veldig mye av skittkastningen, men det som er skummelt, synes jeg da, og det er veldig kort tid i valget, men jeg synes det er utrolig dårlig hva politikerne klarer å si. Altså Donald Trump er én ting, han er sånn ensetningsmann og enkelte ord og gjentar det samme hele tiden og går som en ku på scenen han opptrer. Altså, det er helt utrolig at det går an. Både mimikk og gang og det han sier er, så, det er helt, nesten ikke til å tro. Så jeg ler litt av det hele. Ja. Vi ser selvfølgelig alt for lite av det. Det er ikke rettferdig å se på disse sendingene vi får i nye sendingene. Men det er skummelt at liksom halvparten av befolkningen, det er vel halvparten av 333 millioner eller sånn nå, stemmer på en kandidat som vi i Norge kanskje synes er helt håpløs. Og den andre halvparten stemmer da på en flink, god jurist, statsadvokat, som kommer da fra vicepresidentstillingen, som skal overta presidentstillingen, kanskje, fordi at den nåværende presidenten er så svak at man ikke tør å ha ham på scenen engang. Hvis du ikke merker det. Du kan ikke lov å være med på valgkampen engang. Det er det som er poenget, Sten Ove. Han er jo ikke med. Vi tør ikke ha han med. Så det er bare, han vil være med, han når liksom, ja, taler Kamelas. Ja, må holde han i frakken, og han ikke løper frem hvis han sier noe. Hvis han viser seg frem, så gjør han sier noe helt feil, og så ser han litt stakkarslig ut. Dessverre, det kan man ikke gjøre noe med. Gammel, stakkarslig, og sier dårlig dumme ting, og han ville blitt drept av Donald Trump i enhver sånn debattscene. Så han får ikke lov å være med det hele tatt, mens da Harris da på en måte nå har gått litt bedre enn mange hadde fryktet. Og når det helt gjensidig, det tror ikke jeg ser, hvis man ser på sånne underliggende undersøkelser, så ser det klart at Donald Trump tar igjen tap av det han lå bak. Kanskje. Det er, men i alle fall, man må jo lov til å si i Norge, det er litt arrogant ut, at det ser ikke bra ut det vi hører og ser på skjermen fra USA. De gjør ikke det, Sten Ove. Nei, det var, jeg vet ikke hva man skal kalle det, vi hørte på det her Joe Rogan Experience, den ja, som Joe Rogan har, og med Donald Trump som gjest i helga. 3 timer med Donald Trump. Fordi du har sagt noe fornuftig? Nei, han sier ikke samme tingene hele tiden. Ja, det var mye rart. Ja. Det var mye rart. Vi kan ta med at, ja, bare plass litt videre her.
Vi kan ta med, ja, det må vi selvfølgelig, at nå har vi fått sommertid, og da er det litt større forskjell mellom Norge og USA, slik at børsene i USA har faktisk åpnet. De er nå opp ja, rundt 0,5%. S&P 500 opp 0,5% til 5876. Og Nasdaq er opp 0,5% også til 20601. Gullprisen er litt ned 0,11% til 2751,70. Og vi kan også ta med at i kryptomarkedet så er, ja, der forsvant den, men den er opp 1,7% til $68,917, mens Ethereum er opp 1,3% til $2,521. Tiårsrenten den passerte 4,25% i dag, stanget opp til 4,28%, men er nå nede igjen på 4,25%, det er et teknisk motstandsnivå. På børsene i Europa så er det stort sett, ja, det er litt blandet faktisk. Det er flatt i London, ned 0,07%. Også flatt i Frankfurt, ned 0,04%. I Paris er det opp 0,4%. I Milano opp 0,1%. I Madrid opp 0,3%. Og da er Stoxx 600 ganske flat, opp 0,06%. I dag har vi bare hatt ett selskap som har lagt frem kvartalstall, og det er Inin Group. Omsetningen økte fra 198 til 479 millioner kroner år over år. Selskapet rapporterte et justert EBITDA på 47 millioner, opp fra 19 millioner i fjor. Aksjen den er imidlertid ned sammen med mange andre aksjer på Oslo Børs. I morgen skal fire selskaper legge frem kvartalstall, og deriblant Orkla og Solstad Offshore. Onsdag er det 15 selskaper som skal i ilden, deriblant Aker BP, Telenor, Wallenius Wilhelmsen, Will Wilhelmsen. Og torsdag skal 21 selskaper i ilden legge frem kvartalstall, deriblant Aker Solutions, Aker Carbon Capture, OKEA og Europris. Denne neste uke er det 119 selskaper som skal legge frem tall, og det topper seg neste torsdag med hele 34 selskaper. Vi er straks tilbake med dagens gjest. Ja, da er Hans-Petter Mellerud i Zalaris. Velkommen. Takk. Du har jo vært med oss tidligere, men du må si et par ord om hva dere ligger i yours, altså your one-stop HR-plattform. Ja, vi leverer lønn og HR-løsninger til store selskaper globalt. Så vi tilsammen så kan vi levere løsninger nå, en felles systemløsning til mer enn 150 land, sammen med partnere. Sånn at store selskaper kan styre alt av lønn, HR, tidregistrering, reiseregning og sånn i en felles løsning og betjent av lokalt kompetente folk da, i de landene hvor de har sine ansatte. Er det deres egen utviklede løsning? Nei, vi har en løsning som i kjernen så er det basert på løsninger av SAP, men så har vi bygget vår egen IP rundt det for å gjøre det enklere å bruke og med en god del også tilleggsfunksjonalitet som Zalaris står for. Da ligger vel i kortene da at SAP som SAP-bruker av regnskapsløsningen og tilsvarende løsninger, at de har da en enkel integrasjon kanskje? Ja, det er fordel, altså mer enn 50% av kundene bruker ikke SAP, okay. Men vi har gode integrasjoner til alle si, gjengse, både lønn, eller HR og økonomisystemer, så vi har kunder som bruker alt mulig, alt fra selvsagt stor grad av SAP, for det er det mange av de store selskapene bruker, men også Oracle, Workday og andre løsninger som er store i markedet. Dere har hatt en omsetning på 340 millioner i kvartalet. Ja. Hvordan er fordelingen mellom Norge og resten av verden? Det er vel i 17 land, er det det? Ja, så mer enn 81% av omsetningen kommer nå utenfra Norge. Så fra da i utgangspunktet når jeg startet i 2000, så var det mest i Norge, så er nå mer enn 81% utenfra Norge. Dere hadde et driftsresultat på 39 millioner var det vel? 37 millioner? 37, ja. Det var justert. Ja. Det rapporterte 31,1. Ja. Hva er forskjellen på de to? Altså, vi har noen sånne si, one-off-kostnader i forhold til sånn strategic review-prosess som vi har gående, og så er det noen justering for noen avskrivninger på noen oppkjøp og noen opsjonskostnader og sånt som vi tar ut for sammenligningens skyld. All time high på omsetning, var det også all time high på resultat? Det var det. Det var beste EBIT-en som vi har levert
noen gang, og også det beste selvsagt absolutte EBIT-en. Og samtidig cashflowen var også veldig bra på 48 millioner. Så vi begynner liksom nå å komme dit vi har sagt vi skal komme, så det er veldig deilig å se det skje. Og så har dere, jeg vet ikke om man kan kalle det hårete mål, det ser jo ganske realistisk ut med 1,5 milliard i 2026. Ja, altså, hva havner dere på i år? Det er litt usikker på om jeg kan si, men vi i hvert fall analysert så ligger vi nå rett under 1,4 milliarder med det vi har nå. Så totalt sett så vi har vel rundt 173 millioner var det som vi også nevnte i rapporten, som hvis du tar siste 12 måneders omsetning, så, som vi allerede har kontraktfestet, som ligger inne til å komme inn i løpet av de neste 12 månedene, så da kan man jo regne selv. Men vi definerte på Capital Markets Day for litt over et år siden et mål om å levere 1,5 milliarder analysert ut i 2026. Og vi er med det vi allerede har nå kommunisert, så ligger vi mangler vel rundt 40 millioner for å være der. Så det ser vi ut, det ser ganske bra ut. Kan dere klare det neste år? Ja, det tror jeg. Hvis utviklingen går sånn som det ser ut, så tror jeg, så mener jeg selv at det er realistisk. Vi ser en utrolig vekst, spesielt sånn som i Tyskland, hvor vi vokste med over 40% innen det største segmentet managed services i det her kvartalet. Så hvis vi kan fortsette tilsvarende med det som det ser ut, så tror jeg det er mulig. Dere hadde en driftsmargin på 10,9%, ja, som var vesentlig bedre enn i fjor. Da er vel den 10,9 er vel da det justerte? Det justerte. Ja, det stemmer. Så vi lå rundt en 8,5 på samme kvartal i fjor. Men vi har jobbet med kostnadsforbedringstiltak siden nå et par år. Men har strevd litt med integrasjonen av virksomheten i Tyskland. Og kommuniserte også nå i Q2 at vi hadde et forbedringsprogram hvor vi skulle ta ut 40 millioner kostnader der. Og det begynner man å se nå effektene, og derfor også nå det forbedrer resultatet nå. Så det er egentlig effekt av forbedringer over hele linja, både virksomheter som også Australia, New Zealand og hele ANZ eller APAC, som hvor vi også startet fra null for to år siden, og da har hatt ganske store utgifter på det. Så nå er de også et fullt kvartal godt i pluss. Så det er komboen både av kostnadsreduksjoner og forbedringer i store markeder som Tyskland, men også at du får inntekter på det som bare har vært kostnader en stund andre steder. Da begynner du å nærme deg det som er definert som målt som 12-15% EBIT. Er det i pluss i alle land? Ja. Vi er i pluss i alle land. Mm. Ja. Det er to hovedgrener. Det er egentlig det som dere drifter av lønne- og personalsystemer, og så er det rådgivning. Ja, så vi har to, hvor stor er rådgivning? Ja, så vi har to business units, som vi kaller det. En er managed services, som er alt av SaaS til outsourcing-tjenester av lønn og HR. Og så har vi professional services, som er konsulentenheten. Så konsulentenheten, i dette kvartalet så sto den for 25% av omsetningen, men går gradvis ned, fordi vi, sånn målsetting internt, så jobber vi med 15% vekst i managed services og 5% mål for vekst i professional services. Og målsatt med den 1,5 milliarder målet er at professional er nede i 23%, og da resterende 77% er i managed services. Hvis ikke jeg leser litt fort i rapporten, så det som det var en liten tilbakegang på rådgivning. Ja, det gikk ned 2% i kvartalet, så det er kanskje litt mer enn det vi hadde forventet, men det er mest på grunn av vi hadde et veldig stort prosjekt ut av UK for å implementere en ny lønn- og HR-løsning for Ryanair over hele Europa, så det var et stort prosjekt som har begynt nå å dabbe litt av, og så i kombinasjon med at vi bruker mye av kapasiteten der til å implementere prosjekter for managed services, altså outsourcing-virksomheten. I april så annonserte en strategisk gjennomgang, ja, og den kommer ofte når man begynner å lure på om man skal se på andre muligheter, ja, gjøre større oppkjøp, fusjonere med noen, selge unna noe, ja, eller noe annet. Hvor langt er det kommet i den prosessen?
Nei, så vi er godt i gang, så vi har brukt litt tid på å planlegge og klargjøre på en måte, og så har vi bra pågående prosess. Men vi så da, med den veksten spesielt, så har vi stort tilgang på store muligheter fra globale selskaper som vi, før har vi måttet selge alt direkte selv, men plutselig så fikk du store henvendelser inn fra selskapet med 500 000 ansatte og sånn globalt, og 100 000 i Europa og så videre. Og da så vi at vi klarer, vi er gode til å spise elefanter i biter, så vi kunne fint spise det, men det er en utfordring å kommunisere til de kundene alltid at vi fikser det. Så da så vi og tenkte det er en bra anledning til oss å se på hva skal til for oss å kunne få spist den elefanten. Mm. Og derfor også en strategisk gjennomgang, så ser vi at er vi bedre sammen med en annen for å kunne gi mer verdi, eller må vi gjøre noe selv på egen kjøl og fortsette sånn som det vi har gjort. Mm. Ja, hva må til for at det skal ta en sånn elefant, som du sier? Nei, altså primært så, ikke sant, de fleste kunder har ikke 500 000 ansatte i ett land, selv om vi har kunder i Tyskland med 700 000 ansatte i en stat. Så det er mulig, men det er klart de fleste vil ha da noen titalltusener i hvert land, og det har vi gode prosjekter på. Vi har implementert, som eksempelvis, vi implementerer nytt lønnssystem for staten og byen Berlin nå med 132 000 ansatte, så vi vet at vi kan det. Og har implementert for staten Nordrhein-Westfalia i Tyskland med 700 000 ansatte. Så det er klart, da er den innenfor en grense. Så, du, poenget er at med sånn som lønn, så er det ikke nødvendigvis størrelsen det går an på. Det er mer hvor mange ansattgrupper og hvor komplisert det er. Og som regel så er jo de store også relativt strukturerte, så det er ikke så vanskelig. Men som sagt, de fleste av de store som vi har fått mulighet til å by på, så har det vært spredt over da mange land. Og en av våre utfordringer er at vi har veldig bra dekning da i Norden, Baltikum, Polen, Tyskland, UK, Irland og APAC. Men vi mangler fortsatt Benelux og Frankrike, som vi jobber med å se, skal vi etablere det mer selv, eller skal vi gjøre det sammen med noen andre? Mm. Hvor langt er det kommet i prosessen? Det er noe som vi har kommet et godt stykke, og det er en bra prosess, og så får vi se hvor det går. Vi vil kommunisere når vi har noe å kommunisere. Er fremdeles alle muligheter å åpne? Ja, det er det. Ja. Ok. Ja. I kvartalsrapporten så refererer det også til Zalaris Norman 2024. Ja. Hvor mange i Zalaris er det som er med på den? Ja, du mener Norseman? Norseman, ja. Zalaris Norseman, ja. Ja. Nei, altså der, du, vi har et team som en del av å være da titelsponsor, så, som vi er veldig stolte av, for det er kanskje det kuleste arrangementet som, og jeg tror det mest kjente, men allikevel ukjente i Norge, men som allikevel er utrolig stort internasjonalt. Jeg har sett triathlon. Ja, triathlon, ja. Så det er en Ironman-type distanse-triathlon med start med 3,8 kilometer svøm i Eidfjord, kaldt, og 180 kilometer over Hardangervidda. Ned til Østbygda, som heter, ved Tinnsjøen, og så er det da full maraton med slutt opp på Gøstatoppen. Så det er noe som er internasjonalt, og det er utrolig etterspørsel. Bare i år, i trekningen til neste års 250 plasser, så var det 10.300 lodd. Som da, så det er og fra 95 nasjoner eller noe sånt nå. Så, men vi i Zalaris da, som tilsponsor har fire plasser. Fire-fem, og da bruker vi det til også, fordi det er så attraktivt, at de som skal være med på det, de trekker vi også ut i en egen sånn rekrutteringskampanje, hvor de må kommentere seg til å fundraise til Aktiv mot kreft. Så bare i år så har vi hentet inn mer enn 1 million kroner til Aktiv mot kreft gjennom det samarbeidet, og fått noe utrolig entusiastiske, multipliserende utøvere til å være med på det laget. Og da er det du, og så er det tre kunder? Det har vært meg og fire andre. Og i tillegg så har vi også, i pluss da, rundt 400 000, tror jeg det er, vi har samlet inn til en sånn barnekreft sykehus i Tyskland, for det var to tyske utøvere som samlet inn. Mm. Hvor lang tid bruker du på den Ironman? Så det raskeste jeg har gjort er vel rundt 15 timer, og mens de beste er nå nede på under 10 timer. Ja.
Det er vel godt gjort å bare komme i mål, tenker jeg. Du, det er det kule med det. Det er et løp hvor alle vet hvor tøft det er, og det blir heiet mest på de som kommer sist, og det er folk som bruker, jeg tror, opp i 21 timer og sånn, og det er helt utrolig hva folk er villige og får til når de bare vil. Og så er det en rop på Gaustatoppen, men det er ikke alle som får lov å komme dit. Nei, det er mål for de 160 første som kommer til grinda opp til Gaustatoppen. De får gå opp. Resten må fullføre maraton nede i en litt sånn lavere sløyfe av mer av sikkerhetshensyn. Hvor mange ganger har du vært med? Jeg har vært med 5 og fullført 3. Ok. Ja. Hvor mange ganger har du vært på toppen? 2. Ja, men det er ikke verst. Jeg sliter fortsatt litt med svømmingen, så det er... Men det er også en av utfordringene her, er at det er virkelig noe alle får sin bane de kan teste seg ut på, og også føle hvordan det er å ikke lykkes innimellom, og det er jo en viktig erfaring å ta med seg. Hvor mye må du trene da? Du må trene svømming, sykling og løping. Ja, nei, altså jeg trener i snitt kanskje 10 timer i uka, men det er også sykling til jobben, løping til jobben og sånn med, så det går helt greit. Men når du har holdt på med det her i hele livet, så er det ikke sånn at du må offre alt for å få det til. Skal du være med neste år? Vi får se. Nei, jeg skal ikke være med. Jeg skal ikke søke, tror jeg. Jeg får holde meg til ski. Ja, vi blir med på det også. Tusen takk for at du kunne være med oss, Hans-Petter. Ja, bare hyggelig. Takk. Hovedindeksen på Oslo Børs, den er, skal vi fort få med oss den, den er ned 0,9%, 1447,59 øyeblikket. Oljeprisen, da snakker vi Brent Spot, den er hentet seg litt inn, ligger på 71,70 nå, ned 5,2%. I Finansavisen nå kan du blant annet lese om fondet som er basert på teknisk analyse, og som er det nest beste Nordenfondet i år. Om hvilke endringer DNB gjør i sin portefølje denne uken, om at Ole Richard Hammer i Arctic Securities mener bunnen i oljeprisen er nådd, mens Ole Valby i SEB advarer mot å vedde på prisfall. Om børsens Houdini, som er på vei mot børs via en spillfiasko, kan også lese om at flere meglerhus nedgraderer Norwegian, og at Kraftfinans kjøper de skadeskutte fortefondene, og mye, mye mer. Det var det vi hadde i økonominyhetene mandag 28. oktober, men vi er tilbake i morgen med børsmålen klokken 8.55. Da har vi med oss administrerende direktør Kjetil Haug i Folketrygdfondet, som legger frem kvartalstall. Foss med i økonominyhetene klokken 14.30, da har vi med oss Sissel Linsø i Explo Crowd. Tusen takk for at du har sett på, eller hørt på, og håper du er med oss igjen i morgen også.